Ja, Kjetil Knudsen, da er det kamp mot Molde om et par dager. Hvordan ligger du an med forberedelsene inn mot den kampen? Nei, vi har nå akkurat vært ferdig med å evaluere det vi presterer mot Tromsø, og det er jo noe positivt i det. Det er jo at vi møter et ganske likt motspill. Så vi får nå i hvert fall øve. Og så bruker vi evalueringen litt til å være veldig ærlig i forhold til den prestasjonen vi gjør. Og veldig enkelt, vi må løfte veldig mye av hvordan vi skal se ut til kampen på søndag. For vi er for langt unna på en del områder. Utrolig glad for at vi vant kampen. Men helt ærlig så er vi ganske heldige også, hvis vi summerer det helt ærlig opp. Jeg så et program på TV2 i går der de var på besøk hos Molde og Erling Mo, og der kastet litt konfetti over at de slo Glimt tre ganger i fjor. Hva gjør det med revansjlysten din inn mot den kampen her? For dere har litt å revansjere mot Molde. Ja, jeg så det samme programmet, og det er jo egentlig, det blir bare bekreftet det vi vet. Hva er virkemidlet mot Glimt? Og Tromsø har akkurat det samme. Så dessverre er ikke vi gode nok til å gå ned i vårt redskapsskrin og finne mottrekkene mot deres kampplan. Og det er det vi kommer til å jobbe hardt med frem til søndag. For det er et veldig godt lag vi møter. Litt annerledes enn Tromsø på noe, men mye likt. Så planen er jo ikke at det skal bli en fjerde kamp, og det er det ikke. Men det blir en tøff kamp der vi må først og fremst heve vår prestasjon. Stemningen på Aspmyra som var her på onsdag, det var helt ellevilt. Noe av det sykeste jeg har opplevd her. Regner med at du girer på samme trøkket på søndag. Ja, og du har opplevd ganske mye ulike kamper, så det var helt magisk. Og jeg sa noe veldig tydelig etterpå, vi hadde aldri dra den kampen i vårt favør, hadde ikke det vært for den de som støtter laget, og de støtter laget når vi lønner 0-2, og de løftet laget til seier, og jeg håper at vi kan få, hvis vi kan få noe lignende, så skal jeg love at vi skal få et litt bedre Glimt-lag gjennom 90 minutter enn det vi gjorde mot Tromsø. Helt til slutt, Nikita Haiken gikk ut med det som kanskje var en skade rett før kamp. Vi ser Hugo Vettlesen sette sykler bak oss her. Hva er skadesituasjonen og status i troppen din nå? Nei, altså Nikita måtte gi seg. Det var en skade som ikke oppstod i oppvarming. Det var en skade som han hadde før kamp. Hugo, det er jo to dager etter kamp, så det er noen som jobber med klokken her, og så er det spørsmålet om de når det. Hugo og Nikita er vel ikke akkurat i den kategorien. Takk skal du ha, lykke til. Lige så.